Kantsoner langs vassdrag unike leveområder for planter og dyr, både på land og i vann. Insekter og andre dyr beveger seg mellom vann og land i et spesielt samspill. Vannressursloven sier at det skal opprettholdes et naturlig vegetasjonsbelte langs bredden, som motvirker avrenning og gir livsrom. Men hva betyr dette i praksis? I Sabigas-projektet studerer vi biologien i kantzoner og samspillet med elven. Variasjon i planteliv viktig. Her finner vi lavtrær som gråor, svartor, hegg og ulike vierarter. Den høye luftfuktigheten gir gode forhold for sjeldne arter av lav, moser og sopp, som igjen gir mat til insekter. Fugler bruker kantsonene ulikt. Noen trenger høye trær for å speide, andre lever nær bakken og livnærer seg der. Kontinuitet i kantvegetasjonen veldig viktig. Enkelte arter som for eksempel blåstrupen unngår åpne områder uten vegetasjon. Gråor heggeskoger kan huse opp til 3000 fuglepar per kvadratkilometer. Og det altså på nivå med tropiske regnskoger. Også døde trær øker biomangfoldet. Stående trær gir leveområder for hakkespetter, mens veltede trær på land gir skjul for smådyr og insekter, som igjen mat for fugl. Trær som henger ut i elva gir habitat for bunnlevende insekter og skjul og skygge for fisk. Fjerning av dødt materiale kan derfor skade økosystemet. Naturlige kantsoner har langt høyere biodiversitet enn dyrket mark. Biodiversitet er viktig for pollinerende insekt, som igjen er avgjørende for 35% av jordbruksproduksjonen i verden. Trær langs elver gir skygge og skjul for fisk og hindrer oppvarming om sommeren. Nedfall av løv og insekter gir mat til både bunndyr og fisk. Studier har vist at døde greiner i elva gir mer ørret, og at sidebekker med trær er viktig for gyting og oppvekst. God kantvegetasjon det hindrer erosjon langs med elve- og bekkekanter. Og det vi ser her er en bekkekant som har trær og busker, og en som ikke har det. Og vi står nå i en yttersving, og der kommer elva til å grave ganske bra, fordi der ikke er kantvegetasjon. Det er røttene til trærne langs elvebredden som armerer jorda. Kantvegetasjon det hindrer også avrenning fra jordet, slik at det kommer mindre partikler og fosfor og nitrogen ut i vassdraget. Da blir det mindre nedslamming og bedre for fisken i elva. Kantzoner er avgjørende for naturmangfoldet. Variasjon, kontinuitet og tilstedeværelse av død ved er nøkkelfaktorer. Bevaring og restaurering av disse zonene er viktig for økologien i og langs elven. Altså både for insekter, fisk, fugl og for oss mennesker.